Så over til de hvite blodcellene, leukocyttene. Utgangspunktet for hvite blodceller er det samme som for de røde, den felles hematopoietiske stamcellen i benmargen. Hvite blodceller kan deles inn i flere grupper. Det er lymfocytter, granulocytter, og granulocyttene kan være neutrofile, eosinofile eller basofile, og så er det monocytter. I tillegg stammer trombocyttene, eller blodplatene, fra den hematopoietiske stamcellen. Bildet viser de celletypene som normalt bare finnes i benmargen over streken, og de som finnes i sirkulasjonen under streken. Leukocyttene er større enn de røde blodcellene. Normalt er det mindre enn 10 ganger 10 i 9 liter per blod av leukocytter i sirkulasjonen. De omfatter altså granulocytter, monocytter og lymfocytter. Bildet viser her hvordan de ulike blodcellene kan se ut i mikroskop. Som vi ser er det stor forskjell på de ulike blodcelletypene og på de røde blodcellene. Modning og differensiering av leukocytter er normalt underlagt streng kontroll ved at de andre cellene produserer hemmende eller stimulerende faktorer eller signalmolekyler. Leukocyttene produseres i benmargen gjennom differensiering fra den multipotente forstadium til enten lymfoid forstadium dersom det påvirkes av interleukin 7, eller til myeloid forstadium dersom det påvirkes av et stoff som heter trombopoietin, eller som ofte forkortes TPO. Granulocyttene og monocyttene produseres i benmargen gjennom hele livet. Lymfocyttene dannes opprinnelig i benmargen, men senere vil de fleste nye lymfocytter dannes fra eksisterende lymfocytter i lymfatisk vev. Videre differensiering til monocytter, granulocytter og for så vidt også erytrocytter og trombocytter styres av en rekke ulike hormoner og interleukiner. Og interleukiner er altså en type signalmolekyler. Granulocyttene modnes normalt helt i benmargen. Ved behov mottar benmargen et signal og slipper dem ut i blodet. Makrofagene er litt spesielle. Utgangspunktet for makrofagene er monocyttene. Monocyttene slippes ut fra benmargen og flyter rundt i blodet noen dager før de slår seg ned i vevet. Etter at de har slått seg til ro, fortsetter modningen av monocyttene, og de vokser til makrofager. Nå skal vi gå inn på de ulike typene granulocytter, og vi begynner med de neutrofile granulocyttene. Sirkulerende granulocytter står i rask, dynamisk likevekt med en omtrent like stor mengde randstilte granulocytter. Disse randstilte granulocyttene finnes i blodbanen, trolig i lungene, leveren, milten og kanskje også i benmargen. I hvert fall i lungene mener man at cellene sitter som løst tilheftede propper i ikke blodgjennomstrømmende kapillærer i lungetoppene. Randstilte granulocytter kommer over i fri sirkulasjon og hever på den måten granulocyttkonsentrasjonen i blodet ved fysisk anstrengelse eller hvis man blir redd eller skremt. Mekanismen her er at i slike situasjoner øker blodtrykket og blodstrømmen i lungene, slik at granulocyttenes evne til å feste seg til disse ikke blodgjennomstrømte kapillærene reduseres. Eosinofile granulocytter, eller EOS som de ofte kalles, de har liten evne til å fagocytere bakterier. De utgjør en mindre del av leukocyttene, bare 1-6%. De er viktige i bekjempelsen av innvollsormer og andre parasitter. Og så er de involvert i allergiske reaksjoner. De inneholder korn eller granula i cytoplasma med ulike typer enzymer. Siste gruppe granulocytter er de basofile granulocyttene. De har mørke blå korn i cytoplasma, og det er masse av dem, og de farves av basiske stoffer. De utgjør veldig liten del av leukocyttene, mindre enn 0,2%. De er nær beslektet med mastceller. Kanskje de er forstadier til disse, det er litt usikkert. Og de deltar også i allergiske reaksjoner. Så er det monocytter og makrofager. Disse er kroppens renovatører, celler som rydder opp og rensker opp. Deres oppgave er å oppdage og tilintetgjøre fremmede mikroorganismer og utslitte eller døde celler. Og de er en viktig del av immunforsvaret. De utgjør mellom 2-10% av leukocyttene i sirkulasjonen. De er store med nyreformede kjerner. Og monocyttene differensieres til makrofager eller dendritiske celler når de går over i vevet. Lymfocyttene. De utgjør en stor del av cellene i blodet. 20-45%, og de kan deles inn i B- og T-celler,
De er like mikroskopisk, men har ulike overflatemarkører. De reagerer på mikroorganismer. Hvilende lymfocytter er små celler med relativt stor kjerne og lite cytoplasma. De fleste lymfocyttene befinner seg utenfor blodbanen, i spesialisert lymfatisk vev, sånn som lymfeknuter, milt, tonsiller, altså mandlene, og i deler av tarmen. Og de er veldig viktige i forsvaret mot mikroorganismer og kreft. Så til sist er det trombocyttene, eller blodplatene. Egentlig er ikke de dine egne celler, men de er fragmenter av en såkalt megakarocytt. Funksjonen deres er at de er viktige i hemostasen eller blodleveringen. Gjennomsnittlig så lever de ca. 10 dager i sirkulasjonen. Så brytes de ned av makrofager i milten og i leveren. Noen trombocytter mellomlagres i milten og slippes ut ved behov. Nivået reguleres primært ved balanse mellom produksjon og nedbrytning. Bildet viser utviklingen av trombocytter fra stamceller via ulike differensieringsstadier i benmargen til megakarocytt. Dette er siste trinn i utviklingen, før det snøres av cytoplasmatiske vesikler som slippes ut i sirkulasjonen og da blir til trombocytter.